Odd Magnus Williamson, syns du at jeg er en MILF? Nei. Man, det er, jeg kan ikke stille det spørsmålet. Det er jo catch 22. Nei. Jo, for faen, jeg syns jo det. Ja. Er ikke det en fornærmelse? Ja. Ja, men du skjønner, det er jo... Kan jeg... Ja. Ja. Ja, jeg syns du er MILF. Altså, her er vi vitne til veldig avansert form for kommunikasjon. Underteksten her er jo veldig tydelig. Skal vi ligge sammen? Grattis. Syns du jeg er kjekk, Ada? En film. Ja. Gled, da. Hvor faen?